Og jeg må jo si det at det er jo et god stund så jeg leverte manus, men jeg hadde delvis vært sjuk, så jeg har flere ganger hadde ideen om at jeg måtte bare avbryte prosjektet, men det snøfugler har jo stått på, så jeg har han å takke for at hun hele tatt kommer ut nå. Kommer det flere bøker? Nei. Det får bli mitt siste produkt. Jeg har alltid noen ideer, men året har nå vært så mange. Og så det at jeg har, det et tema som jeg har